Det er min stemme. Det er din stemme? Du kan høre meg. Ja. Det er noe litt rart med stemmen min. Skuespilleren er stemmen bak kjente filmer og spill. I can talk! This is amazing! Men den siste tiden har stemmen hans blitt misbrukt. Jeg fikk en melding av nevøen min at stemmen min fra Valorant sa I don't like black people. Noen klipp er mer uskyldige. Mens på et annet siden KI-genererte stemmen bak karakteren hans at han ikke liker folk med autisme. If there's one type of people I really hate, then it's gotta be autistic people. Det er jo grusomt. Det betyr jo at jeg har null kontroll over hva folk kan bruke min stemme til. KI-generering av stemmer har blitt veldig tilgjengelig. For rundt 100 kroner kan du på få sekunder klone egen eller andre stemmer. Nasjonal sikkerhetsmyndighet er bekymret for at det kan misbrukes av stater og andre aktører. Allerede har vi eksempler fra både Slovakia og Storbritannia, og også ikke minst under primærvalget i New Hampshire i USA, hvor Joe Biden plutselig ringte til en rekke velgere og ba dem å ikke stemme. Dette er noe som opptar oss veldig, og vi er bekymret for den raske utviklingen. Digitaliseringsdepartementet sier at et EU-lovverk er rett rundt hjørnet. Det er noen åpninger i lovverket som ikke klarer å regulere kunstig intelligens, og der jobber nå Norge langt frem sammen med EU for å ta i bruk det EU-lovgivningen som kommer om ikke så veldig lenge. Det er ikke noe lovverk på plass, og det må vi få nå. Vi kan ikke vente på EU og USA.